Hei og velkommen tilbake til min kanal her i dag. Jeg vil bare si at jeg skal danse BlimE-dans på Halloween. Så da skal jeg ikke danse BlimE-dansen denne uka her. Men jeg skal danse neste uke, og det blir på mandag 31. oktober. Da skal jeg lage en Halloween-video med dansing og greier. Så det var det jeg ville si i denne videoen her, så takk for at du så på denne videoen. Gjerne like også hvis du liker den. Men det var bare en kort beskjed bare, at jeg skal lage en dansevideo med Halloween-video. I Halloween-videoen så kommer det den ene med Selma og de, og det er BlimE-dansen. 2022.